Altså, Djupadalen er jo noe som vi haugesundere har et veldig sterkt forhold til. Så har vi jo fått en del viktig tilrettelegging, for eksempel stien langs Eivindsvatnet her, som er tilrettelagt for rullestolbrukere. Vi har allerede en baderampe for rullestolbrukere. Ordføreren i Haugesund er overbevist om at den norske naturen er nøkkelen til en bedre folkehelse. Vi begynner å få livsstilssykdommer som blir et stort problem for den enkelte. Det er det viktigste, men selvfølgelig også for helsevesenet. Og det er veldig små grep som skal til for å forebygge den typen livsstilsskader. Og det er klart, friluftsliv er jo kanskje noe av det mest geniale du kan legge til rette for. Kommunene Haugesund og Drammen deltar i pilotprosjektet Aktiv i friluft. Hardt, målbevisst arbeid over tid, det gir resultater. Man må gjøre nye ting, man må bryte noen barrierer, man må gå nye veier. Da kan vi blant annet samarbeide enda bedre med frivillige organisasjoner. Slik sett så er det veldig positivt at vi i Drammen får lov til å være med på pilotprosjektet Aktiv i friluft. I Haugesund har kommunen ansatt en ny folkehelsekoordinator, og prosjektlederen for Aktiv i friluft er godt i gang med konkrete tiltak. Det er ungdom som blir satt i sving. Vi har òg noe med for utviklingshemmede, psykisk helse, asylsøkere og for voksne inaktive. Med så flotte områder som det er, bare sånn folk bare kan gå på tur? Jo, de burde jo det, men de gjør ikke det. De aller fleste har gjerne tenkt tanken. Men så har vi noe som heter dørstokkmil, og den er fryktelig, fryktelig lang. Gjennom samarbeid med flere, både private og offentlige etater, gjennom alle frivillige organisasjonene, så er det liksom et sammen både dytt og dra. Altså de frivillige organisasjonene har en vanvittig viktig rolle å spille, fordi at frivilligheten treffer mennesker på en helt annen måte enn det offentlige. Og der har vi jo en fantastisk tradisjon i Norge. Frivillighet er en del av norsk kultur. Også i Drammen har prosjektlederen for Aktiv i friluft involvert mange aktører. Aktiv i friluft i Drammen har jo startet opp flere aktiviteter, både overfor flerkulturelle, for bedriftene i Drammen, sånn at folk som sitter, har ganske stillesittende arbeid, de kan komme ut og gå en tur i lunsjpausen. Så har vi også for tidligere rusmisbruket, har vi aktivitetsdager. Vi har samarbeid med introduksjonssenteret. Så det er mye som skjer allerede. Vi har nærorienteringsprosjekt der de skal sette opp poster rundt omkring i bybildet og i bynære grønne områder. Og så håper vi å få med klatreklubben, padlerne, kanskje syklistens landsforbund. Altså, friluftsliv kan drives på veldig mange måter, og vi vil gjerne ha med alle. Sami, som opprinnelig er fra Afghanistan og jobber i turistforeningen, er satt inn i prosjektet for å nå innvandrerbefolkningen i Drammen. Det er en lang prosess. Vi har gått konkret til verks. Og det er ikke bare å rekruttere disse menneskene. For de har en annen tullkultur enn oss i Norge. Mange av de sliter kanskje med språket. Nesten ingen nettverk. Få venner. Og når de er med på våre turer, så blir de kjent med nye mennesker. Og samtidig lærer seg språket. Ordførerne i de to testkommunene har fått en smakebit på hva samhandlingsreformen vil innebære. Det er veldig krevende, fordi at veldig ofte i kommunene så blir du stilt overfor krav på det jeg vil kalle mer sånne blålysaktiviteter, altså styrke hjemmesykepleien her og nå, bygge flere institusjonsplasser her og nå. Så det å investere i forkant, det er ganske krevende, men det er riktig. Og det er viktig. Min oppfordring til kommuner som enda ikke er kommet i gang, det er se det enorme potensialet som ligger i de frivillige organisasjonene og i alle de ildsjelene som er der ute i de organisasjonene. Og da tror jeg at dette er noe vi får til med veldig rimelig bruk av ressurser. Det handler ikke alltid om nye ressurser, det handler om å bruke ressursene på en ny måte. Vi bor i et land som er fullt av natur. Det blir det viktigste for oss å ta i bruk, skal vi bedre folkehelsen.